tre. Det var veldig bra. Da det litt sånn frisk mer. Ingrid, hva som skjedde i dag? I dag så fikk jeg beskjeden om at jeg endelig er friskmeldt! Hvordan føles det? Det føles faktisk så bra at jeg ikke har ord, faktisk. Jeg gleder meg sykt mye til å endelig spille kamp med Røa. Så det kunne egentlig ikke ha vært noe bedre nyhet jeg kunne ha fått i dag. Er det noen som er fornøyd i bakgrunnen der også? Ja. Hvordan har det siste året vært for deg, egentlig? Nei, det har jo gått opp og ned, oppturer og nedturer. Men jeg har vært veldig dedikert og fulgt planen som fysio har gitt meg hele veien. Og det har jo vist seg å gi resultater, med tanke på at jeg ble friskmeldt i dag, da, 9 måneder etter operasjonen. Og 9 måneder etter smellen mot nettopp Røa. Ja, det var jo litt ironisk da, men ja, nei, jeg har jobbet hardt for å komme tilbake for å få spilt kamper igjen for Røa, så jeg gleder meg sjukt mye til det. Kan vi forvente noen skåringer allerede i år? Masse skåringer allerede i år.